Disney Channel presenterer Miraculous Top 5 nesten kyss. På femteplass, gi meg mirakulusene. Katteånde kysse. På fjerdeplass, hold det for nesa kysse. Tenk at jeg faktisk gjør dette. På tredje, togkysse. Gi meg en mus. Det skjer nok ikke, puss. På andre, la meg falle for deg, kysse. Og på første plass, Betjen Jones. Fanget på filmkysse. Se Miraculous bare på Disney Channel. Vil du vite hvordan det går videre? Finn det ut på Disney Channel.